er Silla. Bare jeg kan mutte mig. Men ligger den andre sexguden eller andre videoen hans her også? Skjønner jeg, må ta opptak her nå. Gud, snill med meg, gutta, kan dere være så stille? Vær litt stille. Tyst! Jævlig unødvendig. Herregud, jeg I spotlight, og alle forstyrrer rundt meg. Ok, filmer du? Ja, jeg filmer. Filmer du? Ok. Take two. Det litt mørkt, da. Hei. Dolle.